fullstappa horehus. Kom, bli med ned på kne, lille luremus. Tar deg med til Haboklubb. Kom, bli med ned på kne, lille luremus. Tar deg med til fullstappa horehus. Kom, bli med ned på kne, lille luremus. Tar deg med til fullstappa horehus. Kom, bli med ned på kne, lille luremus. Tar deg med til et fullstappa horehus. Kom, bli med ned på kne, lille luremus. Tar deg med til et fullstappa horehus. Kom, bli med ned på kne, lille luremus. Tar deg med til et fullstappa horehus. Kom, bli med ned på kne, lille luremus. Tar deg med til et fullstappa horehus. Haboklubb! Kom, bli med ned på kne, lille luremus. Tar deg med til et fullstappa horehus. Kom, bli med ned på kne, lille luremus. Tar deg med til et fullstappa horehus. Så bli med inn i klubben, bli med opp på rommet. Så drikker vi oss fulle, så drikker vi oss dumme. Sjekker inn med gullvarer over 100 mil. Det blir kaos på hotellet, så jeg brukte 100 til. Mine sønner, det er meg, legenden. Hei, pappa! Jeg har kjøpt et hotell til dere. Har du kjøpt et bordell? Jeg vil ha en dyrehage! Fyll rommene med horer på Habbo. Kom, bli med ned på kne, lille luremus. Tar deg med til et fullstappa horehus. Kom, bli med ned på kne, lille luremus. Tar deg med til Haboklubb. Kom, bli med ned på kne, lille luremus. Tar deg med til et fullstappa horehus. Kom, bli med ned på kne, lille Gutta kaster mynt, og de klemmer som kanoner. Pappa ga meg kortet sitt med 100 millioner. Ekte HC og svigermors drøm. Deler arven min med dattera di og dekker under køm. Pappa! Jeg knulla en chick på Tryvann! Bra jobba, sønn. Men nå er typen hennes helt vill! Så gi han litt spenn, og knull henne